Så det jeg vet, det at jeg kan bruke den her nå, og flytte den delen her over til den. Da får jeg det jeg vil. Så ny estimat, så oppgave B da. Nei, det var C det da. Dette var B. Så oppgave C. Forslag til ny estimator. Og den skal være forventningsrett da. Det er det som er poenget, sant? Så vi ønsker å bruke det her. Sånn at vi har at E av sigma hatt i annen er lik n minus 1 delt på n ganger sigma i annen enn e. Hva kan jeg gjøre? Jeg tar den biten der og flytter den over dit. Da må jeg gange da med n delt på n minus 1. Ok? Da får jeg n delt på n minus 1 ganger e sigma, ikke e, sigma hatt i annen. Sigma i annen. En e. Nå har jeg i hvert fall det jeg vil ha på høyre sida. Men nå tar jeg den der og putter den inn i en igjen, for det kan jeg. Dette er en konstant. Så da får jeg e, n, n minus 1, sigma hatt i annen. Eller sigma i annen. Så denne estimatoren, for dette er jo en ny estimator, den er forventningsrett. Så la oss se hvilken estimator vi da får. Så nå lager jeg en ny estimator, basert på dette her. Så ny estimator. Husk at vi kalte den der for S-Y-N. Så vi sier bare sigma-hatt. Og nå er det ikke den samme sigma-hatten som her da. Det er viktig å definere den på nytt. Er lik N, N minus 1, gange S-Y, S-N-Y, er det ikke? S-N-Y, ja. Sånn. Det er den nye forslaget til estimator. Hva er dette her for noe? Jo, det er n, n minus 1, 1 over n, summen, y i minus y bar i annen, y er lik 1 til n. Ok, så nå satt jeg inn for den. Så denne her, det er s, y n, tror det var y n, ja. Ok, men nå ser dere det, at jeg kan stryke den med den, og så får jeg at det her er 1, n minus 1, summen av y i minus y bar i annen, y er lik 1 til n. Alright, den der har vi sett før. La oss gå helt opp til kapittel 5. Og så la oss se litt på... Det var noe vi kalte for empirisk standardavvik. Der har dere den. Ser dere den på side 5? Ja, sidetallet dette her. Det er 277. Så definerte vi et spredningsmål. 1 over n minus 1. Nå har vi byttet x med y da, det er ikke så farlig. Men i stedet for at vi deler på n, sånn som vi i utgangspunktet trodde vi skulle gjøre, fordi det var logikken vår, vi bare byttet e med gjennomsnittet, så fikk vi utgangspunktet vårt. Det viser seg at den ikke var forventningsrett. Så vi gjorde en justering, og den justeringen var jo det leddet vi fikk foran her. Og når vi gjør den justeringen, så får vi det vi kaller for den empiriske variansen. Empirisk varians. Denne her, som har n der og ikke n minus 1, den kalles
Populasjonsvarians. Og den ikke så mye brukt. Det den her vi bruker for å estimere sigma. Og det derfor vi, når vi regner ut kvantitativ statistikk, at det derfor vi brukte den der. Og det, nå skjønner dere hvorfor. Vi deler på n minus 1 der, og ikke n. For det litt ulogisk å dele på n minus 1, for vi summerer faktisk n element, men vi deler på n minus 1, sant? Hvorfor gjør vi det i prinsippet? Det fordi at vi har x bar der, vi trekker fra en størrelse, så vi mister i prinsippet en observasjon da. Kan tenke det på litt på den måten. Så selv om du har n ledd der, så deler man på n minus 1 for å få en forventningsrett estimator. Så derfor er det, det er det som forklarer hvorfor vi har den der, og ikke n der. Det logiske hadde vært å bruke n. Hvis dere har sett på Excel for eksempel i øvinga, og dere slår opp på Excel, så kommer det opp to versjoner av standardavvik. Den ene heter standardavvik P eller noe sånt, og den andre heter A, noe sånt. Og det er da de to, det er de to her. Og da skal dere som regel velge den som heter A, som står for den med n minus 1 da. Velger dere den med P, så er det over n. Så da må dere kunne klare å skille mellom de to. Den her dukker opp ganske enkelt, på grunn av at denne her ikke er forventningsrett. Det er derfor den n minus 1 dukker opp. Ellers hadde den aldri vært der. Ok. Skal vi hoppe tilbake? Da kan vi... Da har vi kommet til konfidensintervaller. Vi snakket litt om det i sted, men det var jo en introduksjon, en motivasjon. Nå er vi ferdig med det vi kaller for estimator av punktestimat. Nå skal vi gå over til å finne intervaller i stedet for å ha slingrings... for å ha øvre og nedre grense. Husk at disse tallene her, de gir oss kun et tall, de gir oss ikke usikkerheten rundt det tallet. Den gir oss ikke i hvilken grad vi skal stole på at det er sant. Og da vil vi heller ha et intervall. Og her ser dere den figuren vi tegnet opp i sted. Hvis vi gjentar forsøket mange ganger, så får vi en spredning i estimatene våre. Og vi ønsker å finne et intervall rundt den spredningen som dekker en viss sannsynlighet for at den virkelige estimatoren skal være der. Vi tar 5 minutter.